til Tananga, denne nydelige plassen i Sola kommune, som ligger nesten helt ute i havgapet. Her har vi et rikt næringsliv, en flott kystkultur og masse trivelige mennesker. Og kirken vår, den har en sentral plass i bygda. Og faktisk så har det maritime miljøet satt et lite preg på menighetens arbeid. For her står vi altså nå i Tananga havn ved den flotte losbåten. Og los gjennom livet, det er menighetens slagord. Så bli med inn til kirken. Der er du Jesus som er vår los gjennom livet. Så bli med. Som sokneprest i Tananga kirke så blir dette din flotte arbeidsplass. Tananga kirke ble bygget i 2002, og her har vi fine kontorlokaler og flotte lokaler for all den aktiviteten som vi har i menigheten. Så kom an, bli med inn og se. Nå er vi på kirketorget. Her er det et yrende liv, spesielt på søndags kirkekaffe. Da kan du slå deg ned i en god sofa, om du ønsker det. Eller sette deg her inne, her med gode lokaler for undervisning og bespisning. Men bli med inn i kirkerommet. Vi er veldig glad i dette flotte kirkerommet som vi har i Tananga. Ja, vanligvis så ser det ikke akkurat sånn ut, for nå er det selvfølgelig koronamøblert. Men vi er velsignet med mange gudstjenestemedhjelpere som er med hver eneste søndag. Noen styrer teknikken, noen er tekstleser, og så har vi forsangere med oss. For musikken betyr mye for oss i Tananga. Og vi er heldige organisten kan veksle mellom flygel og orgel, og noen ganger har vi med oss den. Og nå sitter faktisk offeren her på orgelpulten. Kan ikke du gi oss noen skikkelige orgelbrus, Appa? Trosopplæringen, det er en viktig del av menighetens arbeid. Og her bak så ser dere vår plan for trosopplæring. Det er utformet som et skattekart. Og vi tenker at kristenlivet, det er som en reise som starter i dåpen, og så går seilasen videre fra havn til havn. Og i hver havn, som er et trosopplæringstiltak, der finnes en skatt. Og disse skattene blir viktig ballast for livet videre når man skal ut på egen hånd på denne seilasen. Nå beveger vi oss inn i kontorfløyen, og her sitter en flott stab som trives veldig godt sammen og som liker å jobbe i team. Her har vi trosopplæreres kontor, og like ved siden av sitter organist Arfen. Og her har vi ungdomsleder som er på kamera for øyeblikket. Videre har vi Olav, menighetspedagog, som har godt grep rundt konfirmantarbeidet. Og her sitter Annelien, vår gode sekretær og alt mulig dame. Går vi litt videre, så kommer vi til det som kan bli ditt kontor i Tananga menighet. Og fra ditt kontor har du kort vei til sofakroken, her vi pleier å slå oss ned for blant annet morgenkaffe. Nå er vi i kaféen. Her hører ungdomsklubben og tweensklubben til. Og når de er her så er det god lyd og masse aktivitet. Bak meg her så har vi en vegg vi er veldig stolt av, hvor du kan lese menighetens slagord, Los gjennom livet. Og så er vi vel også eneste kirke med gymsal og skytebane i kjelleren. Kom til Tananger og treff nye venner. Da er vi spent på om du er vår nye prest. For da gleder vi oss veldig til å samarbeide med deg.